Ja, men da tar vi Fauske, og så kjører vi. Vi tar flyet til Fauske, vi. Ja, men du kan jo ikke det. Nei, det går ikke an å besøke den. Vi må ta Sverige. Du kan ikke det, eller? Hvorfor faen får jeg ikke gjort det? Gå til modifikasjonsforhandler. Ja, der kanskje det hjelper. Enkelt og greit. Skal vi se. Hva som er tilgjengelig her. Ja, S normal er lavt tak. Men jeg tror ikke du får kjøpt noe høy nå, kanskje. Nei, det kan jo at du får spesifisert den. Det spørs hvilken level du må være for å få høyt tak. Scania R. Jeg får Highline, ja. Hvordan, hæ? Hvordan gjør du det? Du må jo trykke på og så spesifisere. Spesifisere, ja. Å ja, her ja. Skal jo bygge bil nå, vet du. Å ja, Highline er der, ja. Hva tok du for det? Jeg tok Highline. Vi skal jo kjøre langtransport. Nei, jeg tok en Scania S-hytte. Next Gen. Nei, vent da, skal vi se. Hva vi sier? Men, da er jo spørsmålet, skal vi ha semi, eller skal vi ha blakk? Stort til Scania R normal? Nei, S. S. S, S, det er S. Oi, jeg kan få Volvo, oh my god. Skal vi se. Jeg ligner på den gamle du kjørte før. Volvo? Ja. Skal vi se. Hytte. Girkasse skal vi... Å, jeg kaster det. Hei! Vi kan ha Volvo? Lang! Tok du Volvo nå, eller? Nei, jeg bare... Nei, han dukket bare opp. Nei. Nei, selvfølgelig ikke. Oi, helvete, hvor lang... Å ja, det er det du mener med flak, ja. Ja, du har jo ja. Sånn at du kan ha kasse bak, vet du. Oi, helvete mye du kan ha her, ja. Jeg ser det at det blir jækla dyrt. Oi, jæven, ja det. Så det blir ikke nå. Nei, må... det blir ikke. Oi, skal vi se. Mange aksling skal vi ha da? Jeg prøver jo å ha tre. Men 6x2 ja, long. Eller 6x2 6x2 long. Det er jo dyr. Skal vi se, hvis jeg tar den så har jeg. Du har jo 306. Da har jeg 300 000 igjen hvis jeg tar den lange. Og så er det motor. Fy faen, det er bare 410 hesteren som er tilgjengelig. Balle. Ja. Neste motor kommer ikke før level 10. Mm. Men, jeg kom på en ting. Du har brukte lastebiler også. Kanskje vi finner en brukbar bruk den. Ah. Ja. Det er nok litt for tidlig det igjen her, jeg vet ikke, men vi får se. Det er i hvert fall billigere. Og så ser jeg Volvo FH til 211.000. Han har gått 900.000 da. Skal vi se, Scania, Scania. Ja, men jeg vil ha i hvert fall tre aksler. Det får jeg ikke. Jeg hadde lite, det var lite på Scania her, ja. Jeg fikk bare tre, ja. Ja, jeg har fire. Jeg lurer på om jeg bare kjøper en R2009, eller skal jeg kjøpe Streamline? 2009 er jo ganske billig, 549.000, og hvis jeg kjører da den bort, så får jeg i hvert fall style den opp litt da, i det minste. Selv om vi ikke kan bytte, vi har ikke lov til å bytte, etter at vi har kjøpt en ny bil, så har vi ikke lov til å bytte motor, ikke lov til å bytte hytte, eller akslinger, ingenting. Ikke noe som normalt sett ingen hadde gjort i virkeligheten, hvis du skjønner da. Ja, jeg skjønner. Jeg tror jeg kjøper den, ja, også. Hvilken motor er det som står i den da? Jeg hadde ikke så mye bra å ha det, altså. Nope. Nei, jeg tror du må... Jeg tror det er litt for tidlig der, jeg vet ikke, altså. Jeg skal se på Volvoene bare for å se. 420 hester. 420. 420 og 420. Faen da, Mercedes. 420, Iveco. 310. Man... 320 og 330. Baff! Det var ikke så jævla mye, egentlig. Nei, det var dårlig uttalt. Jeg skal gå i banken og ta lån, ja. Ja, vi tar... Har du fullt lån, da? Det hadde jeg ikke giddet en gang, ikke med når vi har så lav level. Nei, men da... Bare kjøpte litt. Jeg tok bare litt lån. Jeg skal ha en fin bil, tenkte jeg.
Se hva jeg får til for her. Vet du hva, jeg skal kjøpe en bil som er første bilen, og den første bilen, den er den som jeg skal sette bort til sjåfører når jeg får litt høyere level. Så jeg skal fortsatt kjøpe en lastebil, og det var modifikasjonsforhandler. Scania. Scania. Da er jeg S-hytta, spesifiser. Veiline. Hvordan girkasse skal vi ha her, da, tror du? 12 pluss 2. Er det ikke 12 pluss 2, da? Ja, tar den, prøver den. Det er også mye skal gjøre dette her. Standard. Ok. Standard. Åja, what the fuck, der er jo... Ok. Kan jeg ta farge? Åja, det kan endre her, ja. Stemmer det. Ja, se her, vet du. Skal vi se, vi skal ha... Oi, det gidder ikke. Nei, det gidder jeg faen ikke. Hvilket Opti-Cruise er det? Nei, det er vel Volvo det, kanskje. Skal jeg ikke ha det her? Slutt, gå vekk. 26, jeg vil ikke ha 3, 3, 3, 3, 3. Får jeg ikke GPS inn, eller hva greier for noe her? Skal da kunne få det? Det var tricky, altså. Det er som jeg tenker da, jeg kommer ikke til å gjøre den bilen her sånn overdrevent fancy, sånn sett. For det, ikke farge tok du på bilen her? Jeg har ikke tatt den nå. Jeg kan, og det her rød ble det til tusen. Nei, hvit. Nei, jeg har ikke valgt den. Men hvorfor i helvete får jeg ikke GPS inn i her? Det er jo lite gunstig, da. Å ja, å, jeg er sånn fattigmanns... Ja, sånn fattigmanns... Er nesten på tanken bare å kjøpe seg en Volvo, altså, fordi det her er bare, hvis du først skal ha Scania, så skal det være noe bra, altså, det er bare sånn fattigmann Scania. Å nei, æsj, nei, vet du hva. Jeg har S-hytte og hele pakka, og jeg har ikke kjøpt brukt, jeg kjøper ny. Ja, det gjorde jeg også, jeg prøvde på S-hytte jeg også, men jeg fikk bare piss. Ja, jeg får masse. Bare for en moroskyld skal jeg se interiøret. Skal vi se, der, interiør, stickers, ja, det må vi ha. Og så kan jeg ha GPS-en. Skal jeg ha den der? Nei. Jeg har GPS og alt, ja. Nei, jeg får ikke det opp, ja. Der, og da kan jeg ha GPS-en der hvis jeg vil. Det er bare en sånn veldig kjedelig liten sånn... den er ikke stor den der, altså. Ja, men jeg synes det er så rart, for at alle Scania NextGen skal ha samme greiene. Ja, det har ikke den her. Den er sånn fattigmanns... Det er NextGen det også, men det er sånn fattigmanns... greie. Veldig fattigmanns. Virker egentlig litt rart, men... Ja, det er det. Jeg kan jo se om jeg kan ta en sånn der... Vi prøver en R-en, bare for å se om det hjelper. Ja, R skal også ha mye. Ja, bare for å se om han har lyst til å... endre det. Nei! Å, Gud, det legger. Nei. Vet du hva? Da blir det noe annet. Det skal jeg holde kjeft om. Det får du se etterpå. Volvo, da. Det skal ikke bekrefte noe her i gården akkurat nå. Hvis du gjør et problem. Neida. Jeg kan ikke ha V8, for det er ikke V8-er. Det er ikke V8-er. Oi, det er den modellen her. Ikke dum, den der, men... jeg får ikke lov til å ta noe mer, nei. Så som en veivesenbil. Nei, så som Larvik kommunebil. Og det lignet noe jævlig, ass. Akkurat samme farger som kommunebilene her. I helvete. Ja, men det der går jeg for, skal vi se. Nå kommer alle kidsa til å like meg, vet du, for nå tok jeg gardiner. Ja, vi er der, ja. Gardiner. Ja, det er litt glad i gardiner. Hvor mye pene farger her.
Og mye bra farger her. Oh, jeg skal ikke si det. Jeg bare... Det var mye bra her, liksom. Farger. Ok. Ja, det var... Jeg likte den der. Det var kul. Ok, vi tar den. Så skal vi se litt inn i... inn i interiøret her. Ja, jeg begynte på interiøret, jeg får sikkert skyld. Og begynte... Ja, det var sterk av den. Å, fy faen, så jævla harig. Ja, det er bra. Å, det er jævlig bra. Å, det er kult. Han med sånn bærebar PC tiden siden jeg på farta redigerer. Neida. Ja. Lakering skal vi ha dem. Vi kan heller ha et her, eller? Ja, der kan vi ha et døtt. Skal vi se. Sånn. Det er jo navigasjon på den her, så jeg trenger ikke å endre der. Nei, det var kjedelig. Halvspist. Uendelig næring, hva faen? Det er en lommebok der, tenker jeg. Her kan vi ha Wunderbaums. Åja. Wunderbaums og popper overalt. Ja! Som stoppet veivesen og bøter med å fjerne dem. Faen, den her for noe. Ting i taco. Åh, gardiner. Nei, det ser jævlig ut. Jeg er ikke noe fa... Ah, den var ikke så ille, egentlig. Nei, vi tar den. Oh yes, hodeskalle. Åh, terninger! Ja! Viktig med litt terninger i bilen. Jeg vet hva terninger i bilen betyr. Jeg vet det, men de som ser på dem... Og kvadratkule. Nei, uff. Det er ikke... Altså, når jeg tenker på når det kommer til rattkule, det var mer normalt til de gamle lastbilene. Det er mye mindre av det nå. Ja, det er ikke det... Det er jo ikke det nå, da. Men... det var mye... For jeg husker når jeg satt på med pappa, liksom, så var det jo den gamle lastbilen, så var det jo den rattkula, liksom. Og så tenker jeg på nye lastbiler, bare, vent. Det er ikke så mye nå. Nei, det var mye mer av det før i tiden. Hvorfor egentlig var det dårlig svingen på dem, liksom? Tror du? Nei, det bare ble sånn, egentlig. Bare noen greie? Ja, mer eller mindre. Ja, ja. Men, ja. Skal ha bord i midten, ja, så må det. Ha like litt bord i midten. Jævla liten poppy. Skal ha en kebab. Han skal ha en kebab. Altså, jeg er ikke så jævlig mye, altså, det som er da, det er sikkert masse folk som skal ha masse ting i frontruta. Jeg har aldri vært noen fan av det. Nei, ikke jeg heller, egentlig. For det ødelegger sikt nå i den egen landskeven. Ja, men det bordet, det synes jeg egentlig er veldig greit. Jeg har hatt det i én lastebil jeg har kjørt, og det var veldig greit å ha et bord der, absolutt. Mm. Der, vet du, får vi viktige greier. Liksom ikke om jeg skal ha det bordet der eller ikke. For det er jo som du sier også, det ødelegger jo mye av sikten. Ja, fuck it, jeg fjerner det. Det er liksom nettopp det der jeg tenkte på, men... Altså, veldig kjekt å ha bord og sånn, det er ikke det, men nei. Ser det. Jeg skulle ønske hun late litt mer. Kjekt å ha. Du får noe helt sikkert bruk for det vakla. Kjekt å ha. Kast ikke bort den eneste fys, bare fløkkleppen for deg. Kjekt å ha. Kjekt å ha. Bare fortsette. Kjekt å ha. Vet aldri når slik kan komme til nytt. Kjekt å ha. Kan jeg ha sånn der, kan jeg ha sånn splitte på bånd, eller? Jeg skal eat en fuller girspak. Lastebil girspak, liksom. Ja, det er bra. Jeg kunne ikke gjøre nei. Ja, nei. Sette han og stående på gulvet.
Åja, oh, what the fuck, de der jo... Ok, det skal jeg fjerne med en gang. De der jo... Ja, det var noe sånn... Nei, du kan ha sånn der... Du kan ha jo lys under speilet, vet du. Skal jeg se hva det var? Hva for meg selv? Og problemet med dem at de er ikke festet i noe, så de flyr bare løs i lufta. Ja, det er noen av de som har den bøggen. Det er litt irriterende. Ja, det er ikke det, det er ikke det. Men... I want to change that one. You want to change that one. I want to change it, but why can't I change it? Da blir det feil farge der. Nei, det gikk det ikke. Rumpa, rumpa. Jeg skal bytte rattet. Nei, vent, jeg trenger ikke ratt. Jeg har ikke Tony, ratt, jeg vet ikke. Tony, han kjører med sånn der mind, sånn der hjerneteknikk. Ja. Trenger ikke ratt. De gardinene der irriterer meg, men jeg får ikke fjernet dem. Ja, det er bare en ansatt som skal ha bilen etter hvert uansett, så er det ikke så farlig. Det er bare en ansatt som skal ha det. Hvorfor kan jeg ikke... hvorfor kan jeg ikke legge på lys? The fuck? Der, ja! Nei. Jo, oh, nei, hæ? Hva er det her? Jo, åja, ok. Åh, ja, dere på feil liste. Mm. Hå. Volvo Light, faktisk. Greit, du. Bilene kan i verste fall lakkeres. Gule lys, du, liksom. Det tror jeg ikke jeg gidder, ass. Gule lys. Jævlig mye forskjellige lys det var, da. Ja, hevdevis, og litt til. Å, herregud, det er sånn, ja, hvor skal man begynne? Å, ja, ok, det er såpass, ja. Ja, du kan bare bla, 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 bla. Masse lys. Hva skal det med så mye lys, Tony? Syns. Ja, sant nok. Lyset jeg leiter etter, da. Hæ? Jeg leiter etter noen spesielle lys, men jeg finner dem ikke. Jeg vet ikke, har dem her. Ha! Kødda jævla kuhorn! Nei, uff. Vet du hva? Skal jeg faen ikke ha? Bred lastskilt! Ja vel. Håpas må du være, vet du. Ja, jeg vet ikke at det er bred last, men what the fuck, altså. Så feil vei. Feil vei, ja. Ja. Hvis jeg skulle ha det, men jeg finner dem ikke. Nei. Skal vi se. Kan jeg få noen som har... Ja, ok. Jeg fant noen som ligner på strandsløkte, faktisk. Det var kult. Men det var litt feil forhold til bilen. Der, ja. Ja, det går jo. Så tar vi samme der. Haha! Ikke verst. Ah, der kom leppa. Kufanger skal i hvert fall ikke ha. Åh, han var kufanger. Jeg må ta dem, Tony. Blod og strobe. Det er ulovlig. Og jeg liker litt ulovlig her i gården. Ser du? Nei, det er jo ikke det. Vi bare er et helvete. Har jeg ikke lov til å... Jamen! Ah. Jeg lurer på om jeg skal ha varsellys på den eller ikke. Å nei, det der ble ikke noe pent. Ah, ja.
Ok. Når jeg byttet til sånn annen splitter, så forsvant registreringsnummeret. Ja. Jeg har ikke registreringsnummer foran. Nei, ikke heller. Ser ut som akkurat nå. Ja, ja. Not my concern. Gratis bompenger! Neida. Den er veldig bugga, den der. Eller sitter den riktig? Gjør ikke det, vet du. Han gjør ikke det. Den der sitter den riktig. Ja, den var ikke så dum. Da-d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 a
Sånn. Nei, ja, mer penere, penere sånn. Der, ja. Kan ha svært skilt der det står B-last. Fy faen. Ja, men Tony, det morsomste er jo å liksom få dem håret opp så mye som mulig, da. Er du helt i tenkeland nå? Nei, jeg bare prøver å finne noe som passer og sånn. Ja. Tror ikke det blir så aller verst den her, altså. Stoneguard. Ja, stemmer kan bytte dekk ut. Og felger! Oh yeah. Vet du? Kult. Ja, klitt den der, altså. Dark silver. Dark silver. Nytt dekk der, nytt dekk der. Standard, standard. Standard, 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 standard. Ja. Tror du jeg kan bli veldig bra, ja? Ja. Tror denne kan bli veldig bra. Er det det setter seg nå? Hva? Nei, jeg bare så på noe, men det så feil ut. Ja, skjønner. Skjønner, skjønner, skjønner. Oi, hva faen. Oi, det kan være en ruta, skjønner. Kan jeg ha litt forskjellige ting her? Oh, glossy? Oh! Ah, nei! Nei, men det... Det jeg bytta, det jeg bytta, det jeg bytta. Jeg kan ikke ha piper! Åh! Oh. Her... Tension. Ok, var sånn rak listemekken, ok. Lakering. Steel. Glossy. Kult. Krom. Volvo. Nei, jeg gidder ikke det. Lys bak kan vi ha, skal vi se her. Skilt, ja. Nei. Ja, nei, altså. Hæ?
Nei, jeg bare driver og snakker litt med meg selv, for jeg driver og skal finne noe lys, vet du. Finne lys. Ja, jeg vil ikke ha den jævlere holderen der, da. Nei. Nei. Den irriterer meg nå. Ja, men da prøver vi den. Da blir det lys bare i den. Det blir første gang jeg ikke setter på tusenmetringer på lastebilen min. Seriøst? Mhm. Jeg tok litt den stilen jeg hadde på V70 min på den bilen her, egentlig. Ja. Det så ikke så gærent ut. Vi ser da. Jeg kan egentlig bare la være. Nei, men jeg sier meg fornøyd så langt med bilen her, egentlig. Ja, jeg er ikke helt ferdig enda. Jo da. Nei. Hvor mye skal du ha, Tony? Cirka halvveis. Oh god. Nei, jeg driver bakerste delen av bilen. Ah ja. Ja, hva tror vi her da? Need some horn. Need some horn. Tutut. Jeg bare lurer på om jeg skal ha varsellys på den, eller ikke, sånn. Nei, sånn, ja. Nei, ikke et jævlig gul nå, da. Så jeg fant en jævlig kul farge, egentlig. Ja, vi går for den fargen der. Mye kulere. Kledde bilen veldig godt. Ja. Ja, men da... Skal vi se, da var det... Er du klar for å vite prisen min? Tony? Ikke enda. Er du ikke det? Nei, ikke enda. Jeg er ferdig. Det driter jeg. Jamen. Jeg bekrefter den. Jeg er ferdig i hvert fall, så... Ja, jeg driver bare med noe sånn småpuss, bare. Oi, oi. Hvem er han bak? Han hadde kjøst meg, ja. Nei, det gidder ikke jeg å styre, ass. Her. Plastikk. Jeg har ikke gjort noe med enda. Jeg kan gjøre sånn. Der. Hva var det vist, ass? Det var den. Hva var prisen din da? 2,5 mil. 2,36. Oi! Akkurat langt unna, nei. Neida. Der. Ja. Vi kjører på den. Kjøp! Den skal da til Oslo. Ved en garasje for... Ja, jeg har en garasje i Oslo. Ok. Velg en ledig plass. Ja, ok. Nei, what the fuck? Sånn. Vi vil straks levere det nye lastebilet i din garasje i Oslo. Nei, men så fint. Ja, jeg fikk den. Jeg fikk den jeg også. Bare lurer på om jeg skal se på pris på henger samtidig som vi driver på, skjønner du? Ja. Her er det bugs på hengera, sier jeg. For det er bare rosa med flekker, holdt jeg på å si. Ja, som meg også! Ekeri. Nei, ikke på ekeri. Det var tre hos meg som var normale. Ja. Se, 1,1 mil, vet du, eller 1,2 mil. Nei, det blir ikke noe henger på meg nå. Nei, ok. Jeg ser at vi kan ikke ha slep enda, eller? Vi må på level 10. Nei, ok, altså. Faktisk. Nei, men da kjører vi jo bare vanlig... Baken til... Skal vi se bare... Jeg skal ta og...
Men helvete, du gjør det her, da. Hva da? Nei, du kan jo betale litt tilbakebetal. Kan du trene? Det skal mulig. Velge... Nei, du får... Du må sikkert vente deg godt en dag. Ja, jeg tror det. Ja. Ja, ok. Ja. Ellers må du ha nok til å betale tilbake alt. Så hvis jeg bare gjør sånn... Nei, ja, jeg tror ikke at jeg stemmer det. Jeg skal bare reise tilbake til Oslo, sånn at jeg får se bilen min. Fri som fuglen. Mhm. Oi, her er bilen min. Jeg er i min bil. Så vi kan fjerne den der driten her, skal vi se. Oh yeah. Oh yeah! Justere litt og sånn, sånn at det er klart vi skal kjøre neste gang. Det er den. Nei, det er ikke den. Det er det. Sånn. Det er med greie. Sånn er du. Der, ja. Hvorfor filmen trøtt nå, faen? Hva er det for en tull? Hva er det for en tull, liksom? What the fuck er det for en tull? Yeah. Hæ? Ja, jeg bare senka bilen min og sånn. Ah, ja, ok. Jeg sitter ikke ved riggen, vet du, så jeg bare la bilen trille bakover. Åja, ok. Ja, jeg er her. I am here. Jeg triller. Jeg ser bare triller i bakgrunnen. Jeg får ikke gira, vet du. Sånn. Så får du stelle deg ved siden av meg da, vet du. Ja, men du står jo så jævla ugunstig. Hvorfor står du der? Hvor skal du ha henne? Hvor vil du? Stå ved siden av meg her da. Hva sa, vet du? Da må jeg bare bort på riggen og gire. Du gjør så jævla tungvitt for deg selv. Ja, jeg gadde ikke å sitte ved riggen, vet du. Nei, nei. Så spørre det der. Hei, hei! Å, dette var rart. Jeg sitter jo og ser utvendig, vet du. Se der, du har ikke overlivet, jo. Stopp da! Du tillit! Du må rigge! Skal jeg kjøre frem med deg? Kjøre frem med deg. Jeg gjør det. Hva er det du... Hallo, liksom? Bare trilla videre, du. Men du har faktisk ikke overdrivet.